Hei folkens, Sysikot her, og velkommen til The Sims 4, la oss ta det på norsk, bærekraftig liv. Vi er her igjen med fineste Sara her altså, og denne gangen så har jeg gjort de tingene jeg skulle gjøre til denne episoden her. Så jeg har tatt en del selfies med en rekke mennesker, og så har jeg postet det på Simstagram, og det har gjort at hun har fått 172 påvirkningspoeng, så det er veldig bra. Pluss at hun nå er enstjerners kjendis, eller noe sånt nå. Så det lover jo veldig bra, og jeg kommer til å bygge fortsatt på det på en måte, så hun kan fortsette å få masse påvirkningspoeng ved å være kjendis, rett og slett. Og det som da er en del av planen i dag er at vi skal, ikke der, vi skal stemme på en handlingsplan på nabolaget, og det stenger da klokka 18.00. Nå er klokka snart 12, eller den er 10:10. Så det jeg vurderer å gjøre er at vi nå skal gå bort til denne såkalte tavla her og se hva som leder. Og så skal vi vente bittelitt grann, og så skal vi stemme masse på det vi har lyst til. Sånn at det blir det, for å si det sånn. Så, la oss gå på, ja, vi skal ikke stemme nå med en gang, men vi skal sjekke. Sånn at vi ikke har den der, del med alle, sånn at folk går og bare tar ting, for eksempel. Den har jeg ikke sånn kjempelyst på. For det virker bare rart at folk kan bare vandre inn i huset ditt og ta det de ønsker. Det er ikke sånn det funker i virkelig verden, altså. Det er teknisk sett som å stjele, men ok. Oi, det er kaldt, så hun har kledd seg opp i varme klær. Varme klær? Ja, ok da. Ja, vi er på vår. Og så har det seg sånn at vi er bare på andre dagen av vår, så det vil jo fortsatt være litt kule greier her og der. Ok, det er jo ikke litt fortere nå da, så vi kommer oss til denne stemmetavlen. Oh. Jeg vet ikke helt om jeg så disse her forrige gang, men her har vi noen flamingoer i hagen. Det var jo litt penere det. En søppel. Det ønsker jeg virkelig at vi skal få vekk, altså. Æsj, det ligger overalt! Fysjefy. Det vil vi ikke ha noe av. Altså, det er kjøleskapet da. Det er jo faktisk litt morsomt. Ikke sant? Det ligger overalt, søppel overalt. Ja da, skal vi se. Her begynner du å komme deg frem til denne tavla da. Det var den løpingen. Skal vi se! Den er ganske høyt oppe. Det å dele er å bry seg. Skal vi se. Jeg mener, vi leste på denne her forrige gang. Så skal vi se da. Skal vi se. Noen simmer eier mange ting, noen simmer eier bare noen få ting. Jeg er ganske sikker på at vi leste på den, men vi hadde ikke tid til å lese gjennom alt, så vi kan da gjøre det. Frem med kreativ kunst. Kjennetegnet på et ekte kunstnerisk fellesskap er en delt lidenskap for kreativ kunst. Dersom du støtter dette med din stemme, blir du ikke bare belønnet med stoltheten for det du er med på å skape, men du får også påvirkningspoeng ved å drive med malekunst, fotografering, skriving, produksjon og andre kreative aktiviteter. Det er ikke så dumt, fordi ved å selge malerier, ved å selge bøker, og ved å ta bilder og legge ut selfies og sånn, så får man jo mer påvirkningspoeng. Og her, da får jeg enda mer da. Og ved å selge malerier og bøker, så får du mer kjendispoeng. Og den er ganske langt nede, og vi har vi har 172, så vi kan få den til bare pju. Så det gjør ikke noe det, altså. Så har vi fri kjærlighet. Hvem trenger negativitet når du kan drukne i kjærlighet? Hvem trenger sjalusi når du kan være omfavnet av forståelse? Stem med hjertet, så kan vi gjøre fellesskapet vårt litt til en sommerfugl av kjærlighet for alle. Åh, det var klissete, men ok. Uansett sivil status oppfordrer vi til å elske hverandre i alle kjærlighetens fantastiske former. Når fri kjærlighet råder, kan du få påvirkningspoeng av romantiske samhandlinger. Men kan den påvirke på noen andre måter, som for eksempel at noen kan bare komme og ta eventuelt kjæresten du er sammen med? Jeg vet at jeg har hørt noen spesielle ting med den, at folk kan bare komme og ta ting, så jeg er veldig nysgjerrig på den, men jeg har egentlig veldig lyst til å stemme for den forløpig. Grønn
grønt hagearbeid. Har du alltid hatt lyst til å komme i gang med hagearbeid, men aldri klart å komme deg over dørstokkmila? Vel, denne nye HFN-en er kanskje akkurat det du trenger for å dytte deg over den. Ta tak i hagesaksa og stem, så får du forventningspoeng ved å bruke de grønne fingrene dine. Det å ha en hage er bra for deg, fellesskap og planeten. Grav i vei, men ikke midt i veien. Kabum, psh. Ren energiproduksjon. Vi har allerede det for så vidt, men ok. Vi er så heldige at vi bor i en verden som gir oss alt vi trenger. Vi behøver bare å lære oss hvordan vi kan utnytte denne energien. Med HFN-en Ren energi på plass får alle i fellesskapet påvirkningsmengd for å eie gjenstander som produserer ren energi. Det kan kanskje bli neste gang, men jeg fortsatt veldig på denne her. Som for eksempel solcellepaneler, vindmøller og duggsamlere. Vi har alt, så å si. Energi er ikke gratis, så hva kan vi gjøre for å hjelpe til med å bevare den? Handlingsplanen strømsparing besvarer dette vanskelige spørsmålet. Steg 1. Begrense husstandens generelle strømforbruk ved å unngå overdreven bruk av elektronikk. 2. Offre en bitteliten dag per uke uten å bruke strøm. Landkraftselskap vil til og med gi avslag på regningene som belønning. Hvis du ikke sparer nok strøm basert på husstandens størrelse definert av HFN-styret, får du daglig bøter. Nyt dagen, grundig. Kvumps. Ok, hva er den beste måten å utøve egenomsorg på? Som en del av et fellesskap, så klart. Det var feil bruk av den norske aksangen. Vi prøver igjen. Som en del av et helt fellesskap, så klart. Dette initiativet vil legge vekt på handlingsdelen av handlingsplaner for nabolaget. Sammen kan vi passe på at alle simmer i nabolaget passer på egen fysisk form, ivaretar egen hygiene og fokuserer på egen velvære, og de får påvirkningspoeng i samme slengen. Ja, og så kan man selvfølgelig legge til en egen handlingsplan hvis man føler for det. Det tror jeg blir litt for mye å gå igjennom, for du kan selvfølgelig da lese igjennom fler. Så vi, eller jeg, har veldig lyst til å bare booste denne her veldig masse, men jeg tror vi bør vente noen timer, så vi får sikkert skyld. Eller vi kan booste den litt, så kan vi vente til sånn klokka 5, eller 17.00, og booste den en gang til. Så skal vi se, hvis vi booster den, så vi har 100 påvirkningspoeng. Så nå er den 10, da, tjikk, ja, ikke sant? Og da har vi gjort ferdig første steg av økoinventør. Så nå får vi da nye nye mål å gå for. Og da er det selg strøm eller vann på tjenesteregningen, eller tjenesteregning, bli en sivildesigner. Så nå kommer vi til det at vi endelig skal få velge karriere på det der. Og det kan bli ganske interessant å se på. Ok, jeg kommer nå til å speede opp veldig masse. Jeg kommer ikke til å spille inn frem til klokka blir sånn 5-ish. Så da skal vi hoppe tilbake, ta en siste titt på den, og se hva som leder da. Ok, da er klokka, eller ikke helt da, den er 16.56, så for å være helt nøyaktig, men den er snart 17.00, og jeg ser fri kjærlighet går lenger opp. Så la oss booste da fremhev kreativ kunst litt mer. Vi kan gå til 15, kanskje? Og så er hun hele tiden på den mobiltelefonen. Jeg må få tak i den moden ASAP, men jeg tror ikke jeg kommer til å ha nok tid til akkurat det nå den siste tiden. For mens du ser det her, så er jeg på ferie, men jeg har selvfølgelig spilt inn på forhånd. Så jeg er ikke akkurat online. Selvfølgelig, telefonen er jo med hele tiden, men jeg er ikke inne i dette her å fysisk gå inn for å spille. Det er heller tur ut i fjell, eller generell en tur et eller annet sted, eller masse rart. Ferie er for å slappe av, så jeg prøver å ha en sånn der balansegang mellom å gå på tur og egentlig slappe av på sofaen. Men det er noe sånn. Skal vi se da. Kan ta et siste titt, sånn rundt kort på ish, sånn for sikkerhets skyld. Så det som er litt morsomt da med at man har en del påvirkningsmengd, er at man kan stemme frem
det man selv har lyst til, og ikke må være avhengig av alle andre i nabolaget, fordi de kan ha helt sære ting de ønsker å få fram, så please. But ok, der var den der. Skal vi se, vi går for å se nå. Skal vi se, nei, fortsatt good. Så jeg tror det kommer til å bli den som blir vinneren. Ikke sant? Ah! Hun er bestandig på den dumme telefonen, og da får hun denne særegenheten, da, for hun nå er kjendis. Og da er sånn telefonfanatiker, og hvis hun ikke driver med telefonen over lenger tid, så blir hun sur. Men det finnes heldigvis muligheten til å jukse det bort. Ved å ha testing cheats true på, og offentlig image, fjernsynet, ta bort den, ja. Jeg må skrive ned, få tak i den moden ASAP. Stemming er nå over. Fremhev kreativ kunst fikk flest stemmer fra fellesskapet, og trer i kraft umiddelbart. Det åpnes for å stemme igjen fredag klokken 8. Så det er jo en stund til. Vi er nå på mandag, så det er jo en stund til. Men jeg er litt usikker på hvor lang tid vi har igjen. Jeg tror vi faktisk... tida går alt for fort når man spiller Sims på norsk. Eller det går fort når jeg spiller på engelsk også, sånn sett. Men jeg hadde jo på en måte håpet vi kunne gå inn for en, for eksempel, bedrift, ja. Mm. Men jeg tror vi kan gjøre det. Vi skviser inn litt tid til å faktisk gå for, skal vi se, hva var det vi skulle bli igjen av? Sivildesigner. Vi kan også sjekke regninger. Ja. For jeg må selge strøm eller vann på tjenesteregning. Jeg er i pluss på vann, så det kan jeg selge. Men jeg er i minus på strøm. Jeg driver fortsatt og prøver å forstå det her. Bøter og rabatter er i pluss, så det er fint. Så ja, pluss på vann, så det kan jeg selge. Men jeg er ikke pluss på strøm. Men jeg har funnet en ting av måten jeg kan spare det på. Det er ved at... jeg kan ha autolys på det forskjellige rommet, og da er det ikke bestandig strøm i hvert rom, og da kommer jeg til å spare strøm igjen. Så jeg må bare ta autolys alle rom, egentlig. For da vil jeg kunne spare strøm også. Så nå vil det bli jo bekmørkt alle andre steder jeg ikke er, men da er det mulighet for å spare strøm, skal vi se da. Ja, det blir jo litt feil å kanskje ha det ute, men for der skal jo egentlig, ja, med mindre hun det kommer på da, når hun er rundt der, det kan hende. Sånn. Er det å lyse på alt? Har det sånn umiddelbar effekt, eller ikke? Finner jeg ut. Ikke umiddelbar effekt der altså, men vi får se. Ja, for det må sikkert gå igjennom da til neste dag, så tirsdag klokka 18.02, så vil jeg kanskje se effekten av det. Men vi får se. Så jeg har mulighet til å selge det, men la oss gå inn for å bli sivildesigner, og så må vi avslutte allerede. Men forhåpentligvis da, neste episode, så vil vi kanskje ha noe å se frem til med den nye karrieren. Karrieren, ja, den var fin. Karrieren som sivildesigner. Hva vi da skal gjøre, og om vi da får litt sånn mer sånn how to go forward, eller hvordan gå fremover. Så, da gjør vi som følger. Vi trykker på denne fine kofferten, baggen, eller noe sånt nå, PC-baggen. Begynner karriere, og da vil hun ta opp den telefonen sin igjen da. Åja! Hæ? Så det var en aktiv leilighet, men det, den andre er jo ikke det. Ikke sant? Her har vi da en haug vi skal velge mellom, men vi skal gå for, ikke ingeniør, men sivil. Designer-ingeniør-ish. Der har vi sivildesigner. Som sivildesigner må du involvere deg i planlegging og designløsning for alle slags miljømessige utfordringer. Snakk med andre simmer om hvordan dere kan gjøre verden til et bedre sted. Karriere regenererer grønn tekniker og kommunalplanlegger. Tada! Så det andre da blir å selge strøm og vann. Eller enten eller kanskje, for jeg kunne selge vann allerede, så hvis jeg prøver det, så kanskje den allerede er på vei til neste bolk.
undersøkelse intervju en boligeier om offentlige tjenester ikke begynt. Jeg tar det neste gang, for vi er faktisk tom for tid, blir det riktig å si på norsk. Vi har ikke mer tid igjen, vi har faktisk brukt opp det vi har tilgjengelig. Så vi fikk stemt fram en handlingsplan ved å være litt aktiv på Simstagram. Eller, jeg gjorde det jo selvfølgelig utenfor kameraet på en måte, men ved å gjøre det så fikk jeg masse påvirkningspoeng, som jeg da kunne bruke på handlingsplanen for å få den handlingsplanen jeg kan forstå et ønske til å vinne fram. Så det blir jo da å fortsette med det før neste stemming igjen, for det vil alltid være disse planene på den og på den igjen. Så jeg håper ikke at når vi er ferdige så vil den der dele med alle være den som er igjen. Og du da blir tvunget til å ha den planen, det blir jo sånn, what? Det blir jo ikke bra i det hele tatt. Jeg vil ikke at den planen skal vinne i det hele tatt, for da kommer folk og stjeler alle fine tingene mine. Så nei takk! Nei takk. Men ja, jeg håper du syns denne episoden var interessant. Og jeg håper at vi får i gang et eller annet med karrieren neste episode. Jeg skal prøve å få, eller nei, vi skal faktisk gjøre det on camera. At vi intervjuer en boligeier med offentlige tjenester. Og se hvordan det påvirker når hun begynner på jobb da. Så det kan bli veldig interessant. Hvis du vil fortsette å se disse episodene, gi meg gjerne en tommel opp og del med bekjente og kjære, og abonner gjerne på kanalen. Det er mye mer morsommere for hver episode å snakke på norsk, men jeg klarte igjen å gjøre det store her, at jeg begynte «Hello guys!» i stedet for «Hei folkens!» Så det er en sånn tilvenningsgreie. Men det er jo mye lettere å snakke på norsk. Jeg kan uttrykke meg med de uttrykkene jeg faktisk tenker på, i stedet for å måtte bruke et annet uttrykk på engelsk. Det er litt sånn Så det er, jeg skal innrømme, det er lettere å gjøre det på norsk. Det er det. Men jeg er så vant til å gjøre det på engelsk, så det blir litt rart uansett. Så ja. Tusen takk igjen for at dere tittet innom og så på denne episoden. Jeg lærer fremdeles veldig mye av dette her. Så hvis du har tips og triks, legg dem igjen i kommentarfeltet. Jeg setter veldig stor pris på det, fordi jeg er så fersk på den pakken her. Men så langt synes jeg det er ganske morsomt. Og jeg tror vi også må fortsette litt her altså. Det, som jeg sa, vi skal prøve å kombinere kjendislivet med dette her, så da får vi kombinert flere ting som de andre pakkene har til med i tillegg. Så ja. Da ses vi i neste episode med forhåpentligvis en karrieredag som sivildesigner.